Litt stas å ha finansministeren i en helsedebatt i Stortinget, så det må man jo benytte anledningen godt til. Jeg er litt sånn overrasket over at regjeringen er så tydelig på at en omsetningsavgift ikke vil fungere. Og det er jo litt interessant at nå tas en forutsetning om at tiltaket faktisk må ha en slik effekt. Hva er det som gjør at man nå tenker at man må starte en utredning av det? Dette er jo noe som dere har skrevet inn i Hurdalsplattformen. Dette er noe Arbeiderpartiet vedtok senest på sitt landsmøte i 2023. Da sa daværende helsepolitisk statsperson Cecilie Myrseth, nå må det ryddes opp. Men hva er det som, er det egentlig bare et spill? Er det egentlig bare et strekpunkt i Hurdalsplattformen som skal gi grunnlag for politisk utspill i den offentlige private debatten? Statsråd Vedum. God president, det er veldig hyggelig å være i en helsedebatt. Jeg må passe på at det ikke går utover mitt konstitusjonelle ansvar, men jeg har også vært nestleder i helsekomiteen for lenge siden. Det er litt skremmende egentlig, men tenk hvor lenge siden det er, men sånn er det jo. Så skal jeg svare på spørsmålet fra representant Trøen. Men det som er holdningen i Hurdalsplattformen når jeg leser den, er at vi har grunnleggende tro på et offentlig helsevesen der det ikke skal være noen utfordringer, om du er fattig eller rik, eller hvor du bor. Det er grunntroen. Og så er vi jo da bekymret for en utvikling der flere og flere føler at de har behov for å ta en privat helseforsikring, og vi mener i bunn så er det et stor grad kunstig behov. Mye av de private helseforsikringene dekkes med sånn fysioterapi, ergoterapi, mer den type lavterske, men veldig viktige tilbud. Men for det brede norske helsevesenet så mener vi at det er feil vei å gå, og så da man får vurdere en sånn omsetningsavgift. Men som jeg skriver her i brevet, så er jeg usikker på om det vil ha den ønskede effekt. President, jeg tror det ikke er noe parti i denne salen som ikke har en grunnleggende tro på og ønsker å ha et sterkt offentlig helsetjeneste. Og det er ingen av oss som ønsker oss et amerikanisert helsevesen i Norge. Vi er jo alle opptatt av at vi skal ikke ha en todeling. Det skal ikke være sånn at du skal måtte ha penger eller helseforsikring for å få hjelp i Norge. Utfordringen akkurat nå er jo at vi blir mer todelt enn noen gang, fordi folk venter veldig lenge i helsekø, og jeg vet at det kan antageligvis ikke finansministeren svare på, bortsett fra at han sitter jo på den store pengebunken da. Så han kan jo i revidert nasjonalbudsjett og neste nasjonalbudsjett virkelig bidra til at sykehusene har muligheten både til å behandle selv, men også kjøpe mer privat kapasitet. Men det er altså allikevel rart, hva er endringene i forutsetning som gjør at regjeringen nå mener at en omsetningsavgift ikke er riktig, men har ment det i Hurdalsplattformen og senest i 2023? Statsråd Vedum. Gode president, som jeg også skriver i svaret til Stortinget, så er det en offentlig utredning som kommer nå til sommeren, som skal se på ulike deler av offentlig sektor og det med navnet avkommersialiseringsutvalget, så vi må se på det, hva ikke vurderinger de gir. Og så, jeg respekterer også det, at Høyre i utgangspunktet, det er jeg helt sikker på, egentlig også mener at den norske modellen er det beste. Men så er det den der gradvise utviklingen som vi mener vi skal være litt bevisste på, som vi sørger for at det ikke blir sånn over tid hvis vi gjør mer eller mindre dårlig valg, ikke så politisk valg, men valg når vi skal ta beslutninger, som gjør at vi skaper en større privat sektor som kan skape et AB-lag. Sånn er det ikke i dag, spesielt hvis du får alvorlige sykdommer, sånn som jeg selv har opplevd, så kommer det offentlige helsevesenet skikkelig tungt inn. Men det er jo, og de private helseforsikringene slår veldig mye mer inn på mer det som kan kalles lavterskel, men som kan være veldig definerende for en arbeidsgiver. Og da er vi opptatt av at vi ikke skal lage et system som blir større og større den retningen. President, ja, jeg tror vi har egentlig akkurat de samme intensjonene, men for meg er det litt overraskende at ikke regjeringen ser at når helsekøene bare fortsetter å øke, de har økt med 2 uker på 2 år, fristbruddene, den fristen som er satt for når pasienter skal få sin behandling innen en medisinsk forsvarlig tidsramme, brytes mer enn noen gang. De har doblet seg på 2 år. Så er det jo nettopp helt vanlige folk som ser seg nødt til å bruke egne penger for å betale for behandling, for å komme seg tilbake til jobb, eller for å ha et liv med livskvalitet som de orker å stå i. Og derfor så er jo svaret
ikke, og det er jo heldigvis regjeringen nå enig i, omsetningsavgift eller forbud mot helseforsikringer. Svaret er å styrke den offentlige helsetjenesten. Statsråd Vedum. Ja, god prosent. Det er egentlig veldig ordentlig å være her en tur og snakke om helse, for det er så grunnleggende viktig for fellesskapet vårt. Og så har jo helsevesenet har vært en utrolig krevende tid. Det har vært veldig mye dyktige folk der, først med koronaen, som jo skapte kjempeutfordringer for den daglige driften, og så mange pasienter måtte forskyve sin, den behandlingen de hadde tenkt. Og når koronaen var over, så kom den veldige prisveksten som vi har sett, da, som også slo inn i helsevesenet. Så det er ikke noen tvil om at det norske helsevesenet, gjennom den første perioden med korona og etterdødningene av den, og også prisveksten, har hatt noen krevende år, og det har gjort en veldig god jobb. Derfor så er jo også det som ligger i Nasjonal helse- og samhandlingsplan, at vi også gjør en endring av finansieringsmodell, mer stabilitet. Håper jo også at man da, når man nå har hatt det sykehusbudsjettet som vi la for i år, som var i mer urolige tider, der prisveksten er mer på riktig retning, at det blir mer stabilitet for helsevesenet fremover. Så vi da håper at det ikke kommer nye pandemier eller andre sjokk som rammer oss.